Kjære publikum, kjære kunstinteresserte. Mitt navn Siri Vollan. Jeg kunsthistoriker, journalist og fotograf. Og jeg blogger i kunst- og kulturbloggen Kultura Notes. Vi jo her fordi vi interessert i kunst, og vi spesielt nysgjerrig, og vi vet mer om Tove sin kunst. Ponte heter utstillingen. Det italiensk for bro. Tove nært knyttet til Italia, og det kommer vi tilbake til. Men en bro har en funksjon. Den skal lede deg fra den ene siden av elven til den andre. Andre funksjoner kan være avhør. Sukkenes bro i Firenze hadde nemlig avhørsrom. Dermed sukkene, altså sukkenes bro. Ponte Vecchio i Firenze hadde handel og boder på broene. Særlig gullsmed i gammel tid. Vi kjenner ellers Tower Bridge i London, Golden Gate i San Francisco, fordi broer viktig. Broer vakre. Og broer kan bety så mye mer. Bro kan bety overganger, terskelen av, veiskille. Broer må passeres på reiser. Broer kan brukes til å overkomme hindre. Man kan bygge bro for å bedre relasjon mellom mennesker. Og broer kan lede til undergang. Dere har sikkert lest og hørt om Dantes Inferno. Dante Alighieri var en handelsmann og poet i Firenze på 1300-tallet. Han skrev et episk verk om sin reise gjennom helvete, skjærsilden til paradis og himmelrik, påsken år 1300. Dette et av de mest betydningsfulle verk i litteraturhistorien. Kort fortalt, Dante hadde altså gått seg vill i en mørk skog, og der traff han gjenferde til den romerske dikteren Vergil, som kunne følge han gjennom helvete og opp til paradis og himmelen, der Dantes store kjærlighet Beatrice ventet på ham. Dette vers på rim, og Dante beskriver alle menneskers laster og grusomme egenskaper. Verket rommer hele middelalderens teologiske og menneskelige viten. Det like mye en åndsreise. Så der står de da, på broen, som leder til helvete, Dante og Vergil, og ser lidelsene til de late, grådige og syndige. Verket kalles også det guddommelige, den guddommelige komedien. Guddommelig sikkert fordi reisen handler om å komme fram til Gud. Komedie fordi historien ender vel. Så Tove, nå skal du nær sagt hoppe til Virkola, eller fortelle etter Dante. Hva betyr broen for ditt kunstnerskap? Broen en overgang for meg. Det overgangen mellom bildet, altså fra det ene bildet til det andre. Og det også forbindelsen. Derfor valgte jeg ordet Ponte. Og så var det et litt snert for meg til brodebatten og sambandet Horten-Moss, siden jeg stiller ut til Moss og fra Horten. Veldig fornøyd med ferja, men det har jo alltid vært en debatt om man skulle ha bro eller ikke. Men det dette som forbinder det ene bildet til det andre, eller kanskje også oss i sammen, som jeg har tenkt på når jeg lagde den titlen. Du har sagt at broen en poetisk konstruksjon i et farbart område, har du sagt. Ja. Hva tenkte du da? Da tenkte jeg at jeg tenker jo i bilder, og at det var et vakkert ordbilde, det der. At det en farbar konstruksjon i et eller at det en konstruksjon i et farbart område. Så jeg tenkte på det som et sånt episk bilde, et lyrisk bilde. Kjenner du igjen Dantes reise? Ja, altså jeg har jo vært så mye i Italia at jeg har jo fått med meg noe av Dante, og jeg vet jo også at det elementær lære for alle italienere. Men jeg har jo ikke vokst opp med Dante annet enn at jeg vet hvor han kom fra og kjenner til disse bruddstykkene da. Du har jo sagt at bildene dine dikt og roman.
Du har sammenlignet med det skriftlige. Ja, altså når jeg var liten så drømte jeg om å bli forfatter egentlig. Jeg var vaken, som vi sier, på den andre siden, til å fortelle historier, og hadde egentlig en drøm om å skrive og fortelle. Jeg fikk en, jeg hadde en onkel som var boktrykker, og jeg fikk en bok av han som var innbundet med lær, veldig, veldig, veldig fin, og inne var det tykke, gulhvite sider, og jeg skrev på den første linja, det var en gang, prikk, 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 ikke sant? Og jeg bare gikk og tenkte, hva skal jeg fylle disse sidene med, og det surret opp I hodet, men jeg syns aldri det var bra nok, så jeg hoppet over noen sider og begynte å tegne I stedet. Så tegningen lå foran ordet for meg, men jo da, det har vært viktig å lese bøker, og jeg syns jo også at jeg forteller historier ennå. Dantes Inferno jo I all hovedsak ganske mørk, det vet vi jo, I hvert fall vi som har vært, lest litt av det, men kunsten kan jo være mørk, og livet kan jo være mørkt I tider. Hva den mørke siden av din kunst? Altså, jeg pleier jo å svare på den måten at uten mørke ikke noe lys, det jo forbundet. Og jeg liker kontraster. Jeg liker kontraster I livet, skift. Altså, når det blir for grått, så reiser jeg bort eller finner på noe. Og jeg liker også at et bilde skal inneholde både lyst og mørke. I mørke så kan vi jo dikte oss inn I mange dunkle sider av oss selv, og I lyset så har vi jo på en måte gleden, og, men det ene utelukker ikke det andre. Begge deler. Begge deler må det være til stede, I et bilde. Mm. I avisen de siste par dagene så har det vært noen artikler fra kommentatorer og mediefolk som sier at denne valgkampen har ikke involvert kunsten. Kunsten har ikke vært viktig nok. Man har snakket om fordelingspolitikk, man snakker om penger, økonomi selvfølgelig, regjeringsmakt, men kunsten har vært fraværende. Mm. Og hvorfor kunsten viktig? Har du et syn på det? Hvorfor kunsten så viktig? Åh, det har jeg mange syn på. Først og fremst så vi trenger kunsten. Og dette samfunnet som blir mer og mer på en måte, altså dansken har et veldig godt uttrykk som ikke sier oss så mye, men skåret ut I papp, sier de. Og det betyr egentlig at det blir større og større overskrifter, det blir lite fordypelse. Så kunsten det representerer jo en side som vi absolutt har bruk for. Mange vet ikke selv, men vi trenger kunsten. Det mange grunner til at den viktig. Du har sagt noe om dypdykk. Mm. Vil du elaborate, som det heter på godt norsk? Ja. Altså, prosessene jeg går I jo dypdykk, fordi at det tar jo lang tid, og altså, jeg jobber jo ikke for, altså primært for at bildene skal på en måte henge et galleri. Jeg jobber jo fordi at jeg lever med bildene, og et bilde kan jo også da, altså, som jeg sa, bildene, jeg fremkaller bildene, og de kan jo også da utvikle seg I meg. Og det håper jeg også da jeg klarer å formidle. Det jo konsentrasjon, tid, dypdykk for meg. Det er lange, lange, lange dager inne I atelieret alene, og det konsentrerte arbeid. Som, og så leser jeg jo I stort sett kunsthistorie ved siden av, og tenker og reflekterer og skriver om bildene mine. Og det har vært prosesser som jeg har vært I siden jeg var tenåring, egentlig. Mm. Men hvis vi starter på begynnelsen, husker du din første tegning? Ja. Altså, den første tegningen som står klaret for meg, det var den jeg pleier å fortelle om da jeg vant en is,
konkurranse. Det var egentlig diplomet som som lyste ut en en konkurranse da om man kunne få et diplom eller hva var det, is eller. Og jeg tenkte jo veldig mye på hva jeg skulle tegne. Og jeg tenkte alt for mye antageligvis, fordi at jeg tenkte at jeg skal ikke bare tegne en iskrem eller noen som spiser is. Og jeg lot liksom historien gå for langt antageligvis. For jeg husker moren min sa, men det var ikke det de mente. Nei, men det det jeg mener. Og det var altså da en liten jente som falt gjennom isen og ropte hjelp. Og da var det liksom dette under, det var mørke, og så over var det lyst. Det var et litt drama. Den husker jeg veldig godt. Men jeg så jo gjennom noen gamle tegninger her om dagen, altså fra jeg var liten som dukket opp. Og da var det en tegning, og det var vel egentlig, jeg tror det hadde startet med et stempel, og så hadde jeg farget oppå, og så hadde jeg gravd ned i det tykke arket, og med spytt og greier, og det var veldig abstrakt. Og det husker jeg veldig, veldig godt når jeg så det. Men det hadde jeg liksom glemt inntil jeg så det for nylig. Og det vel den abstraksjonen, det at det ikke forestilte noe, som ble, altså, som jeg kunne dikte meg inn i, som ble det interessante der. Du husker også dine første farger? Ja, det gjør jeg jo. Altså, jeg var jo veldig fascinert og begynte vel egentlig på en måte. Selv om tegnestifter og papir ble lagt foran meg, så var det liksom fascinasjonen med farge som brant i meg. Og på Horten Fargehandel så hadde de altså da store skuffer, treskuffer med fargepigment oppi. Og altså det lyste ut av de skuffene, det var fantastisk. Og det å kunne kjøpe, altså jeg gikk og kjøpte altså da i løs vekt farge som jeg har ennå. Og jeg tenkte veldig mye på hvordan jeg skulle binde den fargen til pappplate da, som jeg brukte den gangen, ikke sant? Eller til arke. For jeg hadde ikke noe, jeg visste ikke hvordan man gjorde det, men så var det jo biblioteket da, og da lærte jeg meg eggtempera, hvor jeg altså da blandet fargen med eggeplomma da. Tok bort hinna og blandet selve det gule med fargepigmentet, som jo en gammel teknikk. Og så utviklet det seg derfra. Og jeg lærte meg jo også da fargelære ut fra de tre primærfargene, pluss sort og hvitt da. Så det mye jeg ikke kan, men jeg kan farge. Den har jeg erfart. Jeg har erfart fargen. Så lengtet du ut? Ja, det gjorde jeg. Jeg vokste jo opp der på andre siden og så lyset fra Moss, og der forestilte jeg meg at der var det Paris i jul, og det var New York og London, og alt sammen var der ute, og pappa var jo sjømann, og jeg lurte på hvordan jeg skulle komme meg ut dit, altså. Og det har jeg jo klart, så jeg sier jo det. Det er jo veldig hyggelig å endelig være i Moss. Nå har jeg vært og også vist bildene mine mange steder. Det var en del av liksom, den driften i meg, det der med å savne og lengte ut. Det var jo en slags rastløshet på en måte. Men også en stor nysgjerrighet. Og det ble jo også mot. For jeg reiste jo av gårde ganske tidlig fra Horten. Jeg begynte jo egentlig med vi hadde et gatekjøkken midt i byen som het City Bar, og jeg dro med meg venninna mi, og da var det Tommelen ut, og så var det Holmestrand og Sandefjord og Larvik og sånn. Moss var egentlig veldig langt, for da skulle du jo ta båten, ikke sant? Men så drev jeg jo videre da, ut og endte jo mange år i København, da det er jo ikke så langt, men jeg fant jo liksom mine steder da. Hva var det med København som påvirket kunsten din? Ja, det la seg liksom til etter hvert, for jeg trodde ikke jeg skulle bli i København. Jeg reiste til København med to søppelsekker, og jeg tror jeg hadde noen tusen i gammel slitt levisbukse i baklomma, mer eller mindre. Og så hadde jeg pappas skytsekk og et par søpplesekker, det var det jeg hadde. Og det trykte jeg inn i Hovedbanegården, altså på jernbanestasjonen der, i en oppbevaringsboks. Og tenkte, hvis jeg ikke får meg noe sted å bo, så reiser jeg til Amsterdam. Det var neste stopp, liksom. Det som
altså København var jo veldig, veldig spennende by og kjempestor kontrast til. Jeg hadde jo bodd i Oslo og andre steder altså da. Jeg var vel cirka 20-21 da. Så København var på en måte som å komme hjem. Jeg visste jo at oldefaren min var dansk maler, men jeg hadde aldri hatt noen kontakt med han. Han levde jo ikke når jeg vokste opp, og det var, han var, altså jeg tror mamma hadde alt for mye respekt for han. Vi hadde ett bilde hjemme, og jeg visste jo at han hadde jo bodd i København og var egentlig fra Fyn. Men det var som å komme hjem, altså det var noe som begynte å falle på plass inni meg. Så jeg har dype danske røtter. Så det var, og så var det jo inspirerende da. Det var jo det. Inspirerende miljø. Mm. Hvis du ser tilbake, du, hva tror du de danske røttene har gjort? Er det kompatibel med din danske tradisjon, vil du si? Eller har du brutt med den? Ja, si det. Altså, for meg så ble det jo på en måte København, det kosmopolitiske, ikke sant? Altså at verden var mer åpen. Når jeg er sammen med dansker, så er det, som jeg akkurat nå har vært nå, så er jeg en del av det. Altså, jeg føler meg veldig, veldig hjemme i det danske. Så, men jeg er jo norsk også, så. Og så er du en italiener i det, da? Ja, jeg vet ikke om jeg kan skryte på meg det, men jeg har i hvert fall vært veldig mye i Italia, og det var en napolitaner som sa det til meg at du er mer italiensk enn oss, men da hadde jeg vel fått noen glass med rødvin og fekta ekstra mye. Så jeg er i hvert fall veldig glad i Italia. Ja, men fortell, hvorfor Italia? Nei, det begynte også med litteraturen. Det var rett og slett Jenny, Sigrid Undset, ikke sant? Altså, Ibsen og Bjørnson alle sammen, det intet mindre. Det var jo fordi alle reiste dit. For meg var det liksom en portal, det var en måte å komme inn i kunsten på. Jeg hadde en forestilling om at jeg måtte dit, fordi at da ble jeg ordentlig kunstner, ikke sant? Og det er jo for så vidt sant i mitt liv. Hvor jeg trekker mye inspirasjon fra det. Jeg har jo jobbet der i mange år nå, og ja. Fortell om dette kollektivet ditt. Ja, det kollektivet er, det er en samling med mennesker som har et kluster i sammen, og veldig, veldig nyttig og veldig hyggelig. Det er folk fra alle fag. Så det er ikke bare kunstnere, for det er noen som tror at når jeg sier det, så er det bare kunstnere der, men det er det ikke. Det hadde vært kjedelig. Så det er et veldig fint fellesskap da. Så i en liten landsby utenfor Roma, nord for Roma, som heter Tolfa. Mm. Ja. Du sa en gang at du av og til savner kolleger. Ja, det har jeg gjort. Jeg har jo hatt verksted, som det heter i Danmark, sammen med andre. Det hadde jeg når jeg var ung, og da brukte vi jo veldig mye tid på møter og ja, de demokratiske prosessene, kan du si. Så når jeg kom til Norge igjen, så hadde jeg bestemt meg for at jeg skulle ha atelier alene, fordi at da fikk jeg jobba bedre, og det stemmer jo. Man gjør jo det. Det er jo en ensom tilværelse. Altså, nå er jeg jo såpass dreven at det er ikke noe jeg går og savner daglig, men det var hyggelig den tiden det var. Men det er jo en ensom tilværelse å gå på atelier alene og jobbe alene. Det er jo det. Hvem inspirerer deg? Og det er så mye som inspirerer meg. Men hvem? Og det er mange. Jeg ser jo ganske mye utstillinger. Og det kan være veldig blandet hva som inspirerer meg. Altså alt fra Agnes Martin til mange. Egentlig så pleier jeg ikke å name-droppe noen, fordi at jeg
Altså så länge folk jobbar och jobbar seriöst så kan jag bli inspirerad. Altså, men i Danmark i den tiden så var jag väldigt inspirerad av Per Kirkeby och först och främst Aske Jorn. Och det fria, abstrakta, expressionistiska som hvor, ja, och det passade väldigt fint på 80-talet hvor jag var vill och det var lite punk i lufta och sånt nog, inte sant? För då var det ju igen den där abstrakta expressionistiska. Men nå kan det også være kontemplative og roligere bilder som, som inspirerer meg. Det er veldig mye som inspirerer meg. Lyrisk ekspresjonist du kalt. Ja. Hvordan tolker du det? Nei, jeg tror det går på det at mange dikter seg inn I bildene og ser veldig mye. Altså, at, det jo noen andre som har sagt om meg, og så samtidig som de... Det er mye uttrykk da, mye ekspressivt. Det er jo ikke, selv om mange av disse bildene kanskje lysere og jeg vet ikke, det er ikke så stille. Det tror jeg. Men det må andre vurdere. Jeg lager jo disse bildene, så det vanskelig for meg å si. Men det noen som har kalt det det, ja. New York betyr også mye for deg. Ja. Det har vært en viktig by. Det har vært, jeg var jo så heldig å ha en gallerist der I noen år som var veldig dyktig. Og jeg har hatt to store separatutstillinger I New York, og det har vært en fantastisk erfaring. Altså, folk utrolig kompetente, de har masse kunnskaper, folk nysgjerrige, ikke sant? Det jo så mange mennesker, så... Og det veldig inspirerende. Det jo så mye kunst å se, og så mye folk å se på. Det farger, og det bare å åpne opp. Så det alltid en by jeg liker å komme tilbake til. Alle disse store, I for seg Oslo, men alle disse store byene har jo gjerne litt sånne tiår hvor de veldig opptatt av visse typer temaer. Det liksom trender I kunsten. Og hva var trenden i New York da du var der? Altså New York inneholder så mye. Så det og jeg har jo vært der over forskjellige epoker. Jeg har jo sett mye på amerikansk kunst, og jeg har sett mye på det de kaller abstrakt ekspresjonisme. Så, men jeg kan jo... Så trendene forandrer seg hele tiden, egentlig. Og det kommer litt an på hvor man ser. Ikke sant? Og jeg sånn som ser veldig mye og kan se veldig mye forskjellig. Så det litt åpent spørsmål det der. Mm. Vi snakket litt om, når man har holdt på I 30 år som du, så du jo, noen vil kalle deg en etablert kunstner, og da freste du. Det ville du I hvert fall ikke ha på deg. For du var underveis. Ja. Fortell. Ja, nei, men altså etablert, det synes jeg så satt. Men blir kanskje det etter hvert etablert, ja, det kommer an på hva du legger I begrepet. Altså jeg vil gjerne utvikle meg hele tiden, og hvis jeg merker at jeg gjentar meg noe jeg synes jeg gjør, altså, så prøver jeg å dytte meg videre. Altså. Og det er det... Men etablert, det viser jo selvfølgelig til at folk kjenner til det, at du har sett det du har gjort. Men jeg vet ikke. For meg det noe med å være I bevegelse og være underveis. Da. Mm. rent sånn, nå har vi faktisk holdt på en halvtime. Litt sånn avslutningsvis, så kan jo du faktisk fortelle om... Din farvebruk, din koloritt, din komposisjon og hvordan du jobber. Jeg starter jo veldig ofte veldig ekspressivt, og jeg kan starte altså, hvite lærligheter. I love it, det bare å gå på. Men jeg starter ofte med sort, og jeg starter ofte med en vannmaling, altså en akrylbasert maling som jeg egentlig bare... reagerer på bildet på, og jeg stoler veldig ofte på, selv om jeg altså, jobber med et bilde og rydder opp, og sånn, så det liksom de bevegelsene jeg har gjort først som retningsgivende. Og så legger jeg altså da på tynne lag. Jeg laserer nærmest fargen på,
Og jeg kan male en dag, noe jeg synes veldig bra, jeg synes jeg rene geniet, og så kommer jeg neste dag, og så tenker jeg, for en idiot jeg som har lavet det der. Så det frem og tilbake hele tiden, inntil jeg synes at bildet stiller nye spørsmål, eller dytter meg videre i prosessen da. Jeg blander jo fargene mens jeg maler. Det vil si at det veldig sjelden jeg trykker fargen ut av, av tuben. Jeg stemmer de opp, altså hvit, sort, ikke sant? Jeg stemmer de opp og ser. Og det liksom, det nesten som å komponere musikk for meg, altså. Og det gjør jeg helt automatisk. Altså det har jo tatt, det har vært en lang vei dit. Den rosa for rosa, ikke sant? Den hvite for hvit, altså. Og sånn kan jeg holde på. Jeg flikker og flikker på et bilde. Det nesten ingen av disse bildene som ikke har tatt mindre enn en 2 år i hvert fall. Det noen som har tatt lengre tid. 3-4 år. Omstendig prosess. Men de fleste av bildene jo egentlig ganske stramt, har en ganske stram indre komposisjon. Og den vil jeg ikke røpe, for at hvis jeg sier at den bygd opp sånn og sånn, så går folk og kikker etter det. Men det jo egentlig gamle klassiske regler for, som jeg forsøker å frigjøre meg fra, selvfølgelig, for utførelse av et bilde, ikke sant? Altså jeg veldig glad i bilder som har litt form og litt strammere komposisjoner. Men nå sitter vi jo bak et bilde der, som jo mye friere, men som allikevel har en komposisjon bak seg. Så det en stadig dialog mellom meg og bildet, som foregår altså da, dag etter dag, og uke etter uke, år etter år. Så, du bygger jo lag på lag, men tar du bort noe lag, altså tar du vasker vekk? Nei, olja kan du ikke vaske. Så, akrylen? Ja, nej men jag väldigt jag den sån ja på disse det alltså jag plejer att säga att disse här teckningarna mina det är dikta mina det är sån utrop såna lyriska dörröppnare sån fria ja men oljebilderna de må jag låta torka och så maler jag över alltså hvis det är något jag inte förnömmer så blir det vitt och ponn igen alltså så du kan si at den konsistensen som mange av bildene mine har, det jo fordi at det den tiden det tar. Og den tiden det tar, det jo for meg en kvalitetsparameter, altså at det jobbet litt med. Men jeg jobber jo stadig med å prøve å bli mer spontan og raskere egentlig. Altså man får jo ikke mer tid. Men det ikke noe tilfeldig altså. Det som ser tilfeldig ut, det gjennomtenkt. Så Munch satt jo ofte bildene litt sånn ut i vær og vind og sånn, og fikk jo en viss effekt av det. Ja. Har du prøvd det? Ja da. Du kan jo spørre meg hva jeg ikke har prøvd. Men det gjør jeg ikke nå. Nei. Det gjør jeg ikke. Fordi at jeg jobber jo på lin, og altså det slår seg, ikke sant? Tre og... Så han gjorde det, og det jo... På 80-tallet så gjorde jeg alt mulig. Altså vi tråkket på dem og kjørte inn i jern og... Marte over og skrapa og klippte hull, og jeg vet ikke hva jeg ikke har prøvd, men nå gjør jeg ikke det. Nå jeg liksom viktig temperatur og et godt atelier, det det viktigste. Hvis vi skal gå tilbake til broen da, så vi faktisk på andre siden av elva, kanskje. Vi kommet til veiens ende, men da kan vi vel si tusen takk. Ja, tusen takk til deg. Tusen takk til deg. Hyggelig.